Da er ikke jeg veldig enig, for det er akkurat det at det er også den, ikke frykten, men den nervøsiteten som også får meg til å prestere mitt beste. Da. Mm. Det er, i X Games har jeg vært så nervøs som jeg aldri nesten kaster opp før jeg starter, men har klart å prestere nesten over evne, da, prestere mitt beste. Du har, hvis vi har sagt om Thomas som bor på hotell, og det er ikke så veldig hyggelig på det hotellrommet, hvordan, du har 280 reisedøgn i året. Ja, med bare gutter. Ja, ja, for det er deg og en masse gutter på det laget. Ja, det er det. Men nei, jeg gjør... Du har ditt eget hotellrom. Ja da, vi bor som regel i hus da. Jeg tilbringer stort sett hele sesongen i Colorado. Men jeg er litt motsatt av deg, at jeg liker egentlig å være en plass 2 måneder i stedet for 2 uker, for da roer jeg meg ned og pakker ut og har med litt ting hjemmefra. Jeg har med kjæresten min sin ishockey-trøye for å liksom få med meg litt hjemmefra da. Jeg har alltid en... Altså, du er sammen ishockey-spiller? Ja, det er jeg. Og dere ser jo ikke så mye til hverandre, jeg tror? Nei. Vi ser hverandre svært lite. Du kjenner ham, liksom? Ja, så vidt. Jeg kjenner gutta på laget bedre, ja, tror jeg. Noen dager over, ja, du kjenner gutta på laget bedre. Men så du har med hans ishockeytrøye? Ja, jeg har med hans ishockeytrøye, og så har jeg med en skjorte som jeg fyller med parfyme, som jeg prøver å fylle veldig mye parfyme hvis jeg er borte 2 måneder, og så litt hvis jeg er borte 2 uker. Det skal liksom holde. Hans parfyme, da? Ja. Oh, ja, okay. Ja. Så jeg har med meg noe, da. Ja. Vet du hva han har på sitt hotellrom, måtte jeg må si? Nei, han har litt bilder hjemme. Han bor nå i Finland, så han har satt opp litt bilder. Er du sånn som har med deg ting på når du er ute og reiser, på hotellrommet? Nei, jeg avfører også å bo på hotell, så jeg kanskje skulle gjøre det litt trevligere for meg. Jeg går liksom bare inn og tenker, nå skal jeg sove og glemme at jeg er her. Ibland er jeg også så mørke, så jeg bygger store berg og min veske, sånn precis vid vegen, eller vid døren, for jeg tror at noen skal ta seg inn på nettet. Så. Det er mye plågsomt alltihopa. Men jeg tar faktisk med meg min mann på min turné nå her, så jeg behøver ikke ta med meg noen skjorter, sånn at jeg tar med hele hånden. Det er noe bedre. Du har med deg mannen? Ja, han følger med på... Jeg skal på turné på denne forestillingen på 14 plasser i Sverige. Men han er ikke med på scenen? Nei, han skal sitte i salongen og se trygg og støtende ut. Så han må se den forestillingen veldig, veldig mange ganger? Han må se den mange, mange ganger, ja. Han må være veldig forelsket, eller? Jeg tror det. Men... Han kanskje trøtner efter 12 forestillinger, for jeg vet. Jeg måtte variere, men kjenner noe press på meg. Er din fru, sitter hun i salongen? Nei, ja, ibland. Altså, hun har et arbeid som hun måtte skjøte, så hun kan ikke være med her, til eksempel. Nei. Tyvärr. Annars hadde jeg tatt med henne. Men hun har sett forestillingen? Hun har sett den. Hun tykker om den? Hun tykte om den bedre om den andre gangen. Hun så den på premieren, sen så den hun etter... 60 ganger, og da har den blitt bedre, og det kjenner jeg. Yes. Det er som i snowboard, egentlig. Man må gjøre det mange ganger før det setter seg. Jo, det blir det jo da. Men jeg får jo ikke flere forsøk da. Det går veldig kjapt for meg i konkurranse, så er det 2 ganger 30 sekunder. Ja, og du har jo skadet deg. Ja da, jeg har slått meg innen jeg var liten. Litt yngre, ja. Jeg har vært heldig nå de siste årene. Ja, ok. Men når det går sånn rundt oppi deg, og du tenker, oi, dette går ikke bra. Da går tiden veldig sakte, eller? Nei, det går egentlig ganske fort, altså. Men akkurat når man skader seg, det er veldig rart. Fordi at akkurat når du vet at du kommer til å slå deg, så går tiden veldig sakte. Ja, da stopper det litt. Ja, det er som en bilulykke. Man kjenner det som... Ja, ja, da stopper det litt. Jeg tok korsbåndet når jeg var 15-16 år. Korsbåndet er det som er her? Kneet, ja.